Jeg synes det er viktig å forske på ME, for det at det er en sykdom som for noen er helt invalidiserende. Det er en sykdom som det er veldig lite forskning på, og det er veldig kontroversielt. Det er veldig stor uenighet i miljøet om hva er årsaker, hva er på en måte grunnen til dette. Og jeg mener jo at når det er så mange som er rammet av en sykdom, har så store kostnader for enkeltmennesker og for samfunnet, da burde vi bruke mer penger på forskningen rundt både hva årsaken er, men også hva behandlingsmetodene kan være. Hva synes du om at private initiativ, der folk går sammen i crowdfunding når det offentlige ikke kan tilby løsninger som i MeNU, hva synes du om slike initiativ? Jeg synes jo det er kjempefint. Som høyrepolitiker synes jo jeg at privat finansiering er helt fint, og jeg tror jo at det å ha en mulighet til å kanalisere det engasjementet som ME-saken gjør blant mange pårørende, venner og andre, også til å kunne bidra til å få fortgang i forskningen, det kommer til å være kjempeviktig. Har du en oppfordring å komme til de som ser denne filmen om MeNU? Ja, min oppfordring er at hvis du kan, så bør du bidra. For her er lovende forskning, den er ikke finansiert. Det burde det offentlige ha gjort, men når det ikke er sånn at det offentlige har rom til alt, så er det kjempebra hvis alle de som lar seg engasjere av at det er mulig å gjøre noe mer for de som har ME i Norge, ja, så burde de bidra til å finansiere ny forskning.